Vi skal i videoen her se på en oppgave som er fra eksamen høsten 2013 i matematikk R2. Og denne oppgaven her, som altså er en funksjonsoppgave, kunne vel nesten vært gitt, tror jeg, på R1. Der vi skal finne vendepunkt, koordinatene til denne, og så skal vi finne likninger for eventuelle vendetangenter på grafen til F. Så spol litt frem hvis dette er helt unødvendig. En liten repetisjon. Veldig skjev koordinatsystem her. Hvis jeg tegner meg en eller annen graf, bare sånn full fart. Sånn som da, for eksempel. Nå var dette en 3-gradsfunksjon, ikke en 4-gradsfunksjon. Men vendetangenten, den vil jeg finne her. Altså vendepunktet er her, og vendetangenten, da er jo tangenten til grafen i dette punktet, så den går et eller annet sånn. Og da er altså når f dobbeltderivert av x er lik 0. Og så husker vi sikkert at topp- og bottenpunkt finner jeg når f derivert av x er lik 0. Men vi begynner på å løse dette. Vi trenger da f derivert av x er lik 0. Nei, unnskyld, f derivert av x er lik. Da får jeg en halv ganger 4, som blir 2. X i andre minus 6x. Det skal være tredje, unnskyld. Pluss 5 halve, som gir meg f dobbeltderivert av x. Da får jeg 6x i andre minus, det får jeg 12x, altså da. Og da ser jeg også, dette kan jeg faktorisere, og skrive som 6x, og da får jeg x minus 2. Og dette er nok så enkelt å finne ut hva tid da er 0. F dobbeltderivert av x er lik 6x, x minus 2 er lik 0. Da er altså når 6x er lik 0, eller x minus 2 er lik 0. Eller altså når x er lik 2, x er lik 0. Sånn. Og så for å finne om dette faktisk er en vendetangent, så skal den også skifte fortegn. Derfor så lager jeg meg et fortegnskjema for x. Sånn, der jeg legger 0 og 2. Så ser jeg først på 6x, den vet jeg er 0 der, negativ i intervallet før, og positiv i intervallet etter. X minus 2. Den er negativ for alle x-verdier mindre enn 2. 0 for 2, og positiv etterpå. Det gir meg at f dobbeltderivert av x null for x lik 0 og 2. Positiv i intervallet før 0, negativ mellom 0 og 2, og positiv etter. Det vil si da at i dette her har jeg en graf som er vendt oppover, vendt nedover og vendt oppover. Smile og er sur og smile igjen, grafen. Så vendepunkt.
Da er altså 0 f av 0, og så er det 2 f av 2, som er lik 0, 0. Da kan du bare sette inn i f av x, og så finner du den. Og så får du der 2, og da blir altså minus 3, hvis du setter det inn. Sånn. Der har vi vendepunktene. I oppgave B så skal jeg finne vendetangentene, og nå må det jo være 2 da, og likninger for disse. Og da trenger jeg en ting som er fra R1, eller fakta alltid fra 1 til, lærte en den, og det er noe som heter ettpunktsformelen, som sier at jeg kan finne likninger for linjer hvis jeg har ett punkt, og kjenner da funksjonen. Og den sier sånn, hvis jeg har y minus y0, så er det lik stigningstallet da, til denne linjen, da er lik f derivert av x0, x minus x0. Sånn. Der x0, y0 altså er et punkt på linjen. Og da trenger jeg, hvis jeg først ser nå på, nå kan jeg begynne med punktet 0, 0 da. F derivert av 0. Ja, hva henne hadde med den deriverte? F derivert av x er 2x i 3 minus 6x i andre pluss 5 halve, så det blir 5 halve. Sånn. Og det gir da y minus 0 er lik 5 halve, x minus 0, og y er lik 5 halve x. Sånn. Når det gjelder andre punktet, så er det litt mer regning, men ikke mye. Da heter det punktet 2 minus 3, og da må jeg ha f derivert av 2, og da var 2 ganger, det var x i tredje, så da har jeg 2 i tredje, minus 6 ganger 2 i andre, pluss 5 halve. Så rekner jeg ut dette her, så får jeg 2 ganger 8 minus 6 ganger 2, altså minus 24, pluss 5 halve. Rekner ut dette her, og jeg får minus 11 halve. Sånn. Som da gir y minus 3 er lik minus 11 halve x minus 2. Bare satt inn i ettpunktsformel. Da får jeg y er lik minus 11 halve x pluss 11, jeg kan bare skrive, da blir 11 halve ganger 2, så det blir 11, og så får jeg pluss og minus 3. Lett å gå feil i pluss og minusene her, så det er fort gjort. Jeg gjerne gir den feil også, så du får passe litt på meg. Da tror jeg får minus 1 halve x pluss 8. Sånn så da. Og da skal vi være i mål med den oppgaven der.